Ja, du vet at når du ute på gulvet her under en main event, så det jo, det noen sånne faktorer som du føler går igjen fra år til år. Det noe som mer gjenkjennelig enn ellers. Det ene at vi har en Frode Fagli som røper rundt og halvstresset som regel, og sørger for at dette arrangementet her går prikkfritt. Men, altså som sønn av en Bobby Sox-artist, så blir jeg alltid glad når man ser den mannen her i ekte sånn Bobby Sox-stil på jakka. Goggen, du, den begynner jo ikke å bli slitt, den jakka di, etter ganske mange NM etter hvert, da. Jeg har to, men den begynner å bli slitt, så det blir Vegas-tur til høsten, og da blir nummer tre. Så... Men hva det med paljetter og poker? Er det en synergi her? Ja, nei, det var i Vegas et år, og vi plusset greit, og så måtte jeg bruke opp masse penger før jeg dro hjem. Så da ble det sånn litt tilfellig at jeg kjøpte den, da. Eller kanskje ikke, jeg liker jo å skille meg ut. Hvordan går det med pokeren så langt i dag? Bra, for vi klink edru i dag. Jeg har kartproduktoren min, men det ingen som tror meg, men jeg har ikke tenkt å drikke, så vi satte på en ny trend, edruvågen. Et bra bord her, nå går de i hvert fall inn til en pause her. Vi ser jo Mr. Poker himself stå i bakhånd, Frode Fagli, han på samme bord. Det chipsjetonger på plass. Det som helt sikkert at stemningen her nede, etter hvert som alle går i pause og sørger for at det umulig å få seg en matbit neste halvtime, den god. Kommer bare til å bli bedre.